Oh shit. Oh my god. Okay, the hat. Oh, holy crap. Okay, det her var litt sånn. Sitter jeg på kanten nå? Ja, det er det jeg gjør. Å nei. Å, shit. Mamma, shit, det her var... Å nei, kommer det en loop? Å, shit. Fytti katten, det her gikk for fort, vær så still. Nei! Shit. Holy crap, I said. Kittes i magen. Å nei. Enda ikke mer. Å nei. Vær så snill. Vær så snill. Stopp. Stian, det er din ferd. Nei. Jeg vil ikke. Slapp meg av. Fy søren. Ok. Her har man en tur til nå, så... Ja, det er veldig bra. Holy macaroni. Skal jeg si, det var ferdig. Hvor er det? Skal jeg si. Fy faen.